Gratulerer! Tusen hjertelig takk! Takk. Hva føler dere nå? Jeg må bare si at hvis jeg først skal vinne en pris, så... For det første er kjærlighet til religionen min, og det betyr alt for meg, og det at jeg vinner det med my partner her. Min kjælevenn, min bestevenn, min alt betyr alt. Så vet jeg om tre der hjemme, barna våre, som haiet så innmari. Nå skal du snakke. Ja, det, for meg så er det... Jeg føler allerede jeg vinner når jeg møtte henne her. Vi ble et par, men på det her i tillegg, det bare er en bonus. Så jeg er så fornøyd. Okay, diamond.